Jeg kunne selvfølgelig ha valgt film, men jeg ville aldri kunne komme meg inn i et miljø sånn som jeg så ut og sånn som jeg var. Jeg hadde tenkt litt stort på musikk, men det var vanskelig, for jeg fikk jo aldri tak i noe piano. Så maleriet ble liksom veldig mye den ensomme vandrers uttrykksform. Det er en stor glede for oss, en utsøkt glede for oss her på Herland-rapporten, og i dag har celebert besøk. Vi skal snakke med Øde Nerdrum, som er sønn av Norges største kunstner, Odd Nerdrum. Og vi skal snakke med Jan Ove Tuv, som også har vært Nerdrum-elev i 6 år. Dere har laget et unikt dokumentarprosjekt og vi vet om Odd Nerdrums liv, jakten på Nerdrum. Og vi vet jo at de aller største kunstnerne i historien, de opplever en motstand mens de lever, nettopp fordi at de har det profetiske blikket og forstår storheten ved menneskets historie og evner å løfte seg over akkurat det moderne og akkurat det som den bestemte tidsepoken de selv lever i er fanget av. Så vi vet jo at Odd Nerdrum i sin samtid også har erfart noe av dette, og det gjør han desto større. Så vi står med Odd Nerdrum. Dere har jo lagd dette spennende dokumentarreisen som både tar for seg Nerdrums liv, hans kunstneristiske utvikling og analyse av på mange måter kunsthistorien. Hvordan kom dere på denne glitrende ideen? Vel, det var vel strengt at Øde sin mor som hadde selve ideen. Ja, den er litt morsom egentlig, fordi min far hadde en sånn artikkelserie i magasinet Kunst i en del år. Det kaltes Mestermøter. Og så avsluttet han med det, for han ville ikke ha noe med norsk offentlighet å gjøre. Da. Han ville ikke ha noe mer med norsk media å gjøre heller. Så da funderte jeg og min mor på å lave en slags serie hvor noen andre, da, vi tenkte selv på Jan Ove, gjorde det samme. Og det var det morsomme da, at min mor foreslo en serie hvor vi besøkte bare kvinnelige malere. Det er litt morsomt, fordi hun var veldig bekymret da, for at vi ikke kom til å få den ut. Så hun sa at det må være litt politisk korrekt, så du må bare besøke kvinnelige, ikke sant, se på mesterverker, og så besøke elever av Odd. Så da sa hun, men bare besøk kvinnelige, sa hun. Og det var det som var planen da. Men efterhvert så måtte vi jo få dette til å henge sammen, og vi måtte intervjue personligheter som passet til maleren vi undersøker i episoden. Og vi endte jo opp med å bare besøke menn. Det er jo helt utrolig å se serien også, for det er jo altså 6 episoder hvor dere går igjennom kunsthistorien, så det er jo en innføring i kunsthistorie. Det er jo også en politisk serie, høyst politisk ukorrekt serie, i likhet med Odds eget liv. Men dere reiste mange steder. Ja, altså vi hadde vel, det må være 50 pluss reisedager totalt på det, og vi reiste da til, hvis jeg ikke tar helt feil, så var det til 9 land, 18 byer i hvert fall, og det var temmelig intense reiser dette her, hvor vi forsøkte å koke ned Nerdrums inspirasjonskilder til de mest essensielle, de hovedpilarene. Og du kan si at det vi gjør er jo, grovt sett så følger vi Nerdrums utvikling fremover i tid til nåværende dag.
samtidig som vi da går bakover i tid i historien og forklarer da og viser da akkurat hva det han har lært av de forskjellige malerne eller kulturene, eller vi reiser også til Island, hvordan han har brukt det islandske landskapet, hvordan det bestyrker fortellingen i det han maler. Og det det som unikt med den dokumentaren her, på samme måte som jeg har opplevd når jeg har holdt omvisninger for eksempel på museer, så sier folk til meg etterpå, for jeg snakker om hvordan bildene mat, det strøket der gjør at det kommer frem og hva det skulle være. Og så sier de til meg etterpå at det en helt ny måte å holde omvisning på, at man snakker om bildene. Og det det vi gjør i den serien her, at vi sier, snakker akkurat om hva det han har tatt fra Rembrandt, hva han har tatt fra Tizian, hva han har tatt fra Caravaggio, Hertevig, og hvordan han har brakt dette sammen til en syntese i sitt eget maleri. Veldig ofte når det snakker om klassisk figurativt maleri, såkalt å male gammeldags, som han sier, så veldig mange malere, hva skal jeg si, fornøyd med akkurat det at det ligner litt på gamle dager. Man maler sånn som bestemor gjorde, på en måte. Men det nærdommet har vært opptatt av hele tiden, jo et grandiost, arketypisk oppfatning av mennesket, og så har han lett konstant gjennom historien og forsøkt å finne ut, hva kan jeg bruke, hva fremmer fortellingene best mulig, ikke sant? Så poenget med nærdommet at han er ikke maler, han er historieforteller. Det ikke bilder han skal lave menneskeskjebne, menneskedrama. Men et fortellende selvportrett jo liksom det største jeg kan tenke meg ved siden av lave store komposisjoner. Sisyfos, eller for eksempel King Lear, det finnes jo mange slike personer. Eller man kan lave fiktive portretter av seg selv når man våkner om natten og ikke finner dørhåndtaket til soveværelsesdøren, som jeg skildret i Natten. Og dere trekker jo i en av programmene der også frem dette intervjuet hvor Nerdrum selv sier at jeg er tidløs. Og det jo nettopp den store motsatsen til modernismen og noe av dette veldig moderne man opptatt av der, som selvfølgelig også blir noe av den brytningen som kanskje har gjort han til Skandinavias mest kontroversielle maler. Ja, ja, bare til som du sa, det fullstendig historisk ukorrekt, altså til tross for at vi tar for oss hele kunsthistorien, som du kaller det. Så det historisk ukorrekt i den grad at man, det moderne mennesket oppfatter historien som noe som ligger bak oss, ikke sant? Mm. Mens Nerdrum og meg selv, vi oppfatter historien som noe vi lever i, ikke sant? Om 50 år kommer vi til å bli dømt som historiske skikkelser, ikke som samtidsmennesker. Mm. Hvis man skal gjøre noe betydelig, så bør man vite så noenlunde hvor man her i verden. Når du ikke vet om hvorfor du arbeider med det du gjør, så vil det også mangle innsikt i å forstå hvordan et litterært tema skal bearbeides og gjennomføres. Mm. Og når man har den holdningen der, så stiller man mye større krav til seg selv. Man konkurrerer ikke bare med samtidning, man konkurrerer med historien, og det jo det Odd har gjort. Og det det som slår meg også, når man leser Joseph Campbell, som snakker om heltens reise, så det fortellingen om Odd Nerdrum. Og det det som så interessant, at alle disse, gjennom historien, det vil jo du som religionshistoriker kjenne godt til, alle disse skikkelsene som på en eller annen måte åndelige veiledere eller eksempler, de mennesker som har oppdaget et evighetsprinsipp, og bringer det ned på jorden, så å si. Og så kjenner folk rundt dette mennesket at her det noe grandiost, noe stort. Og det alltid det å bringe evigheten inn i samtiden. Ikke det omvendt, holdt jeg på å si, eller ikke det kun være kyklopisk opptatt av samtiden, men det å få evigheten inn i det. Og det jo sånne ting som vi har sett i den serien her, når vi har gått gjennom hvordan han har utviklet seg, så har spørsmålet alltid vært, hva har han lært fra Watts eller Rembrandt, og hva det han bare har fått bekreftet, som han selv ønsket å komme frem til? Og der det vel snakk om at Nerdrum har hele tiden hatt også, selv i den sosialrealistiske perioden, så det ikke, så det en evighetsperspektiv der.
Det er 70-tallsklær, men det er et eller annet i det som allikevel bryter ut, og som er dette evigblikket, dette, sånn som det bildet som heter Møte, for eksempel. Det at hun kikker på ham, og om de har på seg 70-tallsklær, det er fullstendig likegyldig. Ikke sant? Tilbake til dette, men som du sier, altså, eller som Nerno da selv har sagt, at han er tidløs. Ikke sant? Det har alltid vært et prosjekt, gjennom denne, altså, en rød tråd gjennom hele hans utvikling, uansett hva han har hentet inn. Da, ikke sant? Og det, ja. Ja, når han ser til Munch, for eksempel. Det er mange kunstnere som lager par referaser over Munch, men de har en sånn historisk distanse, da. Mm. Edvard Munch var en sent 1800-tallsmaler, så derfor må vi må ironisere våre parafraser over ham, mens Odd tar ham fullstendig bokstavelig og sier ja, her var Munch veldig flink, dette kan jeg lære ham. Og her ser du jo også noe av det geniale med Nerdrum, som også krever voldsomt mye av de få menneskene som i sin egen samtid evner å forstå sin egen tid. Med det at han har et helt annet historiesyn enn samtiden. Mm. I det at han ser historien som sirkulær, noe gjentagende. Mens i vår historieforståelse i dag, så er vi sosialdarwinister. Ja. Vi ser historien som en stigende kurve, hvor vi står øverst på enhver, som modernister, står da, eller liksom lever i ikke sant? Står øverst på enhver rangstige, mens da afrikanere og alle mulige andre da, står så lavt ned. Og her ligger jo for øvrig også liksom tanken om denne sosialistiske rasismen, at det er synd på alle fra afrikansk eller liksom annen hudfarve. Det ligger jo også i det historiesynet, at vi ser oss selv øverst på en rangstig og de lavest. Mens det gjør jo ikke Nerdrum. Han ser historien som en repetitiv, ikke sant? Det er jo gjennomgripende for å forstå også hans. Det er kjernen, og jeg pleier å bruke et eksempel med, du vet, når rever jakter på harer, og harer forsvinner bak en busk, og så hopper haren ut igjen fra den andre siden av busken, da skjønner ikke reven at det er den samme haren. Mm. Han har ikke den intelligente kapasiteten til å forstå det. Vi mennesker, vi forstår det, men vi er ikke stort bedre når vi ser på barokken, og vi tenker, oi, der kom det noe nytt, liksom. Figurer som svinger seg og sånn. Ja. Men altså, hvis vi studerer det litt grundigere, og har et litt større historisk perspektiv, så vil vi se at dette her er en gjeninnføring av hellenismen, figurene som har denne kontrapostiske bevegelsen, og det samme kan du si om modernismen, at i stedet for å si, ja, nå kommer det noe helt nytt liksom på 1900-tallet, så kan man si, nei, dette minner faktisk veldig om sivilisasjonens kollaps på 1200 før Kristus, hvor de sluttet med menneskeavbildning og begynte å lave symboler, eller 400 år efter Kristus, da Konstantin beordret å ødelegge de klassiske figurene. Ja, da er du inne på dette med å snakke om gruppetenkning, og hele denne serien har jo som et bakteppe hele kunstbegrepet, ikke sant? Og Nerdrum kom jo med sin erklæring som kitschmaler på 90-tallet. Altså hvis man sammenligner hva som har blitt skrevet om kitsch og hva som har blitt skrevet om Nerdrum, så er det fullstendig sammenfallende, ikke sant? Det er en utstøting av evighetsperspektivet, av det sentimentale, av det menneskelige ansikt, av arketypiske fortellinger, ikke sant? Og det som jeg har tenkt på i etterkant av denne serien her, er at det virker på meg som om individualismen, som vel fortsatt i en viss grad er en vestlig verdi, den er knyttet opp mot det, er alltid individualisering av et portrett, av en skulptur eller et maleri, ikke sant? Slik at du kan se en sammenheng mellom en individualistisk etikk i et samfunn og det som skapes, ikke sant? Mm. Og sånn sett så er jo Nerdrum er på en måte utenfor det marxistiske perspektivet mannen som ikke skulle ha vært, ikke sant? Fordi, og det er også ting som har slått meg, for det er ikke noe mekanisk i vår tid som skulle tilsi at et slikt produkt oppstår. Ikke sant? Slik at det som folk kanskje ikke forstår, for man har blitt så vant i Nerdrum, og så har man lært seg at ja, han er en medieklovn, og så ser man ham kun som det, ikke sant? Så ser man ikke hva han faktisk gjør. Det er det vi forsøker å rette på med denne serien. Men det som
Det som slår meg da, at Nerdrum tar jo nettopp og bryter med samtidsdogmet, bringer det evige inn i bildet, inn i det han gjør, og dermed også den vestlige individualismen. Ja, det er jo påfallende akkurat det elementet, det ser man jo. Denne serien er jo så spennende også, for det er jo både en innføring i kunsthistorie, selvsagt en innføring i de store malerne i historien. Og du ser jo, følger da Nerdrums liv og hans brudd og opprør, dramatiske opprør, mot den type tenkning som er i vår egen samtid. Og igjen, de store kunstnerne er jo nettopp de som evner å bryte ut av nettopp den type fengsel som vi lever i en sånn slags sånn samtidstenkning. Men der kan jeg gjerne skytte inn en ting, fordi at det er derfor det er så viktig å forklare for seg hva kunstbegrepet egentlig er for noe, for at man skal forstå at man ikke blir narret av begrepene. For kunst som verdisystem kommer jo på 1700-tallet, på midten av 1700-tallet, og blir altså et klart brudd med det du kaller da kunsthistorie, altså som egentlig er den grekoromanske kulturen, det å gjengi og individualisere mennesket. Og fordi det som skjer med kunstbegrepet er at man sier at håndverket er gammeldags, og det hindrer deg å uttrykke deg selv. Det er du, ditt geni, som skal komme frem, og det blir hindret av dogmatisk kunnskap. Og slik at den kunnskapsløse blir idealet. Og det andre som skjer gjennom Hegel, det er jo det at nettopp denne gruppetenkningen som du snakker om, kommer inn og blir et moralsk ideal. Altså kunstens moralsk ideal er at man er en opportunist. Ikke sant? Og det som har slått meg, som er sånn skrikende, påtrengende, det er jo det at hvis man har lest litt om fascisme, hvis du leser for eksempel Liberal Fascism av John Goldberg, konservativ jøde som synes det var litt sånn besyndelig å bli kalt fascist når han er jøde, liksom. Så forklarer han, ok, hva er det Mussolini sier? Det var han som definerte fascisme. Og så sier da, hvordan er det? Alt innenfor staten, ingenting utenfor staten, ingenting mot staten, ikke sant? Hvis du bytter ut staten med tiden, så har du kunsten, ikke sant? Slik at kunsten, dette 1700-tallsfenomenet, altså strengt tatt, et fenomen som oppstod på 1700-tallet, som ble funnet opp på 1700-tallet, har en, eller deler da, kjerneverdien sin med fascismen, nemlig det at fascismen, det er jo disse aksene, ikke sant, som er bundet sammen, og alle skal stå samlet, ikke sant? Det er vel ikke så mye snakk om at han har brutt eller gjort et opprør, men det at han har hatt en så stor kjærlighet til det han gjør. Og så sier de andre, men hvorfor gjør han det? Ja, han er politisk. Han gjør et opprør, eller han prøver å være sær, ikke sant? Og så er det bare snakk om en kulturell, eller kulturimperialisme som ikke tåler utenforståendeskap, da. Og så synes jeg det er veldig spennende, for det er klart når du kommer til 1992, ikke sant, så får du en del ting som skjer i Norge, og mye brytnings... enda sterkere brytning rundt Nerdrum. Vi har jo en, vil jeg si, totalitær kunstoppfatning i dette landet. Nordmenn våger ikke, og kunstnere våger ikke, å bryte med statssystemet som har definert hva som er kunst. Og man skjønner det veldig godt. Vi har det samme innenfor akademia. Hvis du bryter ut av den type ideologi som styrer norske universitetssystemer i dag, så får du jo ikke forskningspenger, du, hvis du skal søke etter noe. Og man stenger ned folk, så jeg tenker på kunstnere også. Veldig forståelig at kunstnere ikke våger å bryte ut av det systemet. Men så flytter altså Nerdrum til Island. Kan du beskrive, hva skjer da? Hvordan utvikler hans kunst seg? Island, det er en ganske spesiell sak, fordi han hadde malt malerier fra Island i 20 år, da vi flyttet hit. Og på Island så tok han opp en gammel idé. Det tar vi opp i episode 3, nemlig mennesker i rommet. Det er fra Watts. Du kan si at opplevelsen med Island gjorde at han
at han satte fokus på menneskene i enda større grad, at han gjorde menneskene enda mer sentrale i motivverdenen. Du kan si at det går parallelt med livet også, at da han holdt på med en sosialrealistisk motiv, så hadde han ikke gitt opp samtiden sin. Altså han hadde ikke gitt opp troen på at ok, det kan hende at samfunnet begynner å omfavne det han holder på med. Så det at han går mer og mer vekk fra samtiden er jo et uttrykk for at han har gitt opp samtiden. Mm. Og det er også et pussig bilde å se for seg, da, at når han bor i Norge, så maler han fra Island, og når han flytter til Island, så går figurene opp i verdensrommet. Ikke sant? Så det er den fullkomne, det er det jeg har snakket om dette, at du kan tenke deg at du har tre stadier da, i det å skape. Det ene er det egocentriske, da har du liksom abstrakt kunst, se på meg, jeg uttrykket meg, ikke sant? Og så har du det geocentriske, da er du naturalist på jorden, kan du også male akkurat hvordan ting ser ut. Og så har du det heliocentriske, hvor du ser verden, jordkloden fra universet. Ned på jordkloden så ser du livet der nede, og der det er jo det som skjer helt påtagelig med Nerdrum, med disse rombildene, hvor enhver tidshorisont blir borte, og det er kun det rent arketypiske, og det absurde ved det han vel en gang har kalt, hva sier han det, jukselover, eller sånne lissomlover, som er en mote i tiden. Så blir folk arrestert, satt i fengsel for noe som bare er en sånn liten sånn mote, ikke sant? Ja, det er et sankorn i historien. Ja, og du har det arrestasjonen i rommet, for eksempel, hvor det ting blir fullstendig absurd. Så svever alle sammen ut i verdensrommet, så arresterer den fyr, liksom. Alle er jo i tengsel, liksom. Det er helt absurd. Ja, for det uttrykker jo også, eller det er sånne refleksjoner, da, det uttrykker jo også dette indre landskapet, både menneskets indre landskap og følelsen av alenehet i rommet, og samtidig den eksistensielle ensomheten, som jo er en del av vår kultur, og denne fragmenteringen og dekonstruksjonen, hvor man erfarer at man som individualist blir stående alene, altså den frustrasjonen over det. Samtidig ser du jo disse menneskene i bildene, som jo også er sammen, men de er på et vis alene hver for seg i det de allikevel er sammen. Og så rundt det hele da, den golde natur, vil du si, Øde, at noe av dette golde som vi ser i en del av disse bildene representerer også at han har mistet troen på en måte verden eller samtiden, evne til det. Det er ikke noe grønt, det er ikke noe liv i disse landskapene. Man kan tolke det på den måten, men jeg tror min far har mye mer positivt syn på det. Nemlig man kan si at alle samfunner som vokser forfaller en dag, dessverre. Og min far ser svært positivt på en tilværelse hvor alt er tapt. Ikke sant? Ja. Da kan du ikke gå nedover. Tenk deg for en kultur man kan ha hvis man har en verden uten NRK-lisens, uten kulturstøtte, hvor kulturdepartementet er nedlagt. Da kan du få noe stort. Hvor kunstnere kan få lov til å male slik de kjenner de ønsker, hvor de kan få lov til å dyrke den frie tanke, hvor de kan få lov til å følge hjertet uten denne statlige tyranniet, som skal diktere hva de må for å passe inn i tiden. Og det rare er jo at hvis man ser på historien, som du nevnte innledningsvis, så er det jo ganske pussig at veldig mange av malerne som vi går igjennom i serien, som Odd har blitt inspirert av, har også møtt enormt mye motstand. Enten det er fra Caravaggio som må rømme bispedømmet i Roma, eller om det er Rembrandt som blir lurt trill rundt av sine bankmenn, eller det er Hertevig som blir fullstendig, han blir jo stemplet som gal. Så er det jo ganske rart da, at du ser jo på historien, Brunelleschi for eksempel, så havnet i fengsel, fordi han hadde lavet domen i Firenze uten arkitektlaugutdannelse. Og så ser du på historien, og veldig mange er enige i det, at ja, det er ganske pussig at storheten i historien, de har ikke gjort de riktige tingene. Men i dag er det selvfølgelig annerledes. I dag må du selvsagt være i de riktige institusjonene for å bli flink. Mm. Det var bare sånn det var før. I dag har vi lært. Ja, det er jo en sånn rar misforståelse. De snakker om, så impressionisten er jo på en måte de første liksom moderne malerne da, som maler bilder i stedet for dramatiske fortellinger. Interesseløsheten da kommer inn. Selv om de er nydelige bilder, så er det er ikke drama lenger. Ikke sant? Du er vekk fra det barokke. Og så tror man liksom i dag at hvis man maler litt sånn moderne, så er man like modig.
Ikke sant? Men det klart, det de ikke skjønner jo at impressionistene på den tiden, de var ikke modige. De var tjukke i huet. Det var slik det ble fremstilt, ikke sant? Så de skjønner ikke den. De tror liksom at de kan leve videre på akkurat samme måte i dag, og så er de like modige, ikke sant? Ja, ja. Det går tilbake med den reven og haren, altså. Ja. Det man må være spesielt til stede for å forstå at når dette kommer, dette ikke noe nytt. Nei, dette har jeg sett før, ikke sant? Og igjen tilbake til den historieforståelsen som sirkulær, da vil du hele tiden se at historien repeterer seg, og som du nevner, da er det ikke et problem at sivilisasjonen kommer og går, og man evner også å se når en sivilisasjon befinner seg i en nedgangstid. Ja. Altså man aksepterer historien og aksepterer seg selv som en del av historien, hvor ikke de som levde før oss var lavere. Dette er jo igjen sosialdarwinismen. De som levde før oss var lavere ned enn oss. Og vi er da øverst på enhver stige. Man ser ikke verden i det formatet. Og da åpner klart historien seg som en mulighet, ja, i stedet for fortid. Ja, du kan si at det rare med vår tid er jo at i fortiden så har man alltid navngitt tidsepoker efter man har opplevd dem. Ikke sant? Renessansen som uttrykk, den ble skapt på slutten av 1500-tallet, tror jeg, som skulle beskrive 1400-tallet og frem til da, ikke sant? Som et eksempel. Men i dag så har man har jo ikke sett på en tidsepoke og snakket om den. Man har planlagt en tidsepoke. Så se på disse romanene til Aldous Huxley eller Bradbury eller George Orwell, så har de jo planlagt en tidsepoke. Det har ikke kommet naturlig. For det er bare helt fantastisk, altså, den serien dere har laget. Og vi er jo så heldige i den serien at vi også får lov å gå gjennom kunsthistorien på mange vis, og vi får se hvilke dere går nøye inn på, hvilke kunstnere som påvirket Odd Nerdrum i særlig grad. Begynner da selvsagt med Munch, ikke sant? Vi ser på Munch, dere går gjennom Hertevig, ser på trærne, hvordan han, ikke sant? Og så kommer man altså til dette bildet, håpet, og jeg vil gjerne snakke om håpet og håpets betydning, dette bildet av Wells, for Nerdrum. Det er et bilde som i reproduksjonen hang i hans bestefars hjem fra han var liten. Og da er du litt inne på det, hva har Nerdrum lært av en maler, og hva er det han har fått bekreftet som han allerede hadde? Så det er av og til et vanskelig skille. Men det som helt konkret, jeg tror man kan si begge deler, man kan argumentere for begge deler, og det som han konkret gjør, som vi da snakker om når vi står der, det er jo det at håpet er dette mennesket som rager opp av jordkloden. Det er som individualismen i ente potens, ikke sant? Og det menneskesynet, det som er spesielt med Watts, er at Nerdrum har ikke, han, som jeg forstår det, så er han ikke opptatt av Watts som maler, men som historieforteller, som etiker. Hvordan han ser mennesket, selve ikonografien av hvordan mennesket blir fremstilt, dette at det rager opp, og derfor har det også det som, og da er det igjen, ok, hva høna legger her, altså dette med at Nerdrum da ser jordkloden ovenifra, og mennesket underfra, slik at det blir enda viktigere, enda større, ikke sant? Og som vi snakker om når vi står der, så er det jo ikke snakk om en forskjønnelse av mennesket, for det er sånn typisk sånn klisjé som modernistene kommer med, at ja, hvis man maler klassisk figurativt, så skal man liksom bare male pene bilder, fordi man er så timid og tør ikke å ta tak i skittende delen av virkeligheten. Men det handler om opphøyelse av mennesket. Ikke sant? Ikke som et formalt begrep det er malt med de fargene eller det, sånn type strøk, men at mennesket som sådan blir enormt viktig. Ikke sant? Og ikke bare det, men også Watts sitt prosjekt med å skape myter som ikke er nedskrevet. Ja. Et veldig stor effekt på det. Fordi hvis du ser på malerihistorien, da, så har man hatt epoker hvor kirken har bestilt malerier. Man har et epoke med stort fokus på gresk mytologi. Men Odd har jo gjort det vågale steget og forsøkt å skape en myte som ikke er nedskrevet. Og han har jo snakket om dette med urmyten, som ikke er akkurat
Paolo Francesca eller akkurat Orfeus, ikke sant? Men som arketypen som sådan, ikke sant? Og det er jo Watts prosjekt i hvert fall i noen bilder, ja. Ja, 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 i det i håpet spesielt, ikke sant? Ja, for jeg synes også det var så fascinerende hvordan dere beskriver i dokumentarserien også hvorledes da Neidrum, når han var ung, så dette bildet i sepia. Mm. Altså, det er selvfølgelig et annet aspekt også. Det er hva påvirker oss når vi unge. Altså, når vi unge, har vi det åpne sinnet. Det var så fascinerende at det hang altså, der hjemme. For det Hertwig gjør, som og det er ikke det er snakk om å tenke altså heliocentrisk da, ikke sant? Det grandiose perspektivet at evigheten den ene tonen som den samme gjennom alle samtider, ikke sant? Og det Hertwig gjør, for når man maler så må man gjøre ting helt fysisk konkret for å gi det en symbolsk innhold, ikke sant? Så Hertwig trekker skyene ned på jorden og jorden opp i himmelen, ikke sant? Og det jo det også Watts gjør, denne personen som sitter på en klode med skyene under seg, ikke sant? Og det ikke det at Nærum gjør nøyaktig, helt sånn komposisjonelt sett, nøyaktig det samme. Men den innstillingen til mennesket, den finner du både hos Hertwig, du finner den hos Watts og andre malere jeg har sett på, men spesielt i de to malerne der. Ja, da kommer ikke Horsight, altså. Ja. Du forener, og det er igjen tilbake til Campbell, og så snakker om dette med at, det er så morsomt han sier at, ok, himmelen, ja, det er everlasting, som han sier, men evigheten, det er det når du ser det øyeblikket akkurat der, så ser du det evighetsprinsippet i arbeid, det skapende prinsippet, ikke sant? Og det er det Nærum holder på med. Mm. Og det der med den repion, det er jo litt morsomt da, fordi den CP-repion, det nevner vi også. Fordi Odd sin bestefars sønn, han var jo med i motstandsbevegelsen, så tyskerne de overtok hjemmet til bestefaren hans, og siden så forsvant alt ut av hjemmet, de konfiskerte alle eiendelene, men de tok ikke håpet. Og det ganske spesielt, det sier veldig mye om tyskernes, nasjonalsosialistenes kunstsyn eller imitasjonssyn. Mm. For det var for individualistisk, det motivet. Ja, og det er jo en interessant ting, en sånn pikant detalj oppe det hele. Fordi at på 80-tallet, vi tar ikke opp det i serien, men det er interessant altså, for å se hva slags taktikk man bruker mot en outsider. På 80-tallet så ble Nærum jo kalt agrarfascist. Nettopp på grunn av disse landskapene, at det var noe med at ja, der var det bare den sterke som kunne overleve, og det var liksom en sånn sosialdarwinistisk prosjekt, og fascistisk da, liksom. Det de ikke da tenker på, hvis man skal virkelig ta den anklagen på alvor, så ser man på hva de nasjonale sosialistene foretrakk i Tyskland, så ser du at de har en fullstendig interesseløst uttrykk, ikke sant? De sitter sånn, når de sitter i en gruppe sammen på et maleri, så sitter de sånn. Det er ingen interaksjon i det hele tatt. Det samme, så den sentimentaliteten, det drama, den patosen, som var årsaken til at det er flere figurative maler som har blitt anklaget for det, den finner du ikke hos nasjonalsosialistene. Så de er på en måte figurativ kunst da, ikke sant? Jeg må nesten følge opp den med en historie fra Sovjet. Jeg husker ikke hva maleren het, men han hadde malt. Det var i begynnelsen av Sovjetunions tid. Han hadde malt en som sto og samlet sammen høy ut på et jorde. Og han ble altså anklagt av partiet for forræderi, fordi det var bare én person på bildet. Så det minner jo litt om håpet da. Fordi da sa de at hvis det bare er én som samler sammen høy, så må det bety at han eier den gården. Ikke sant? Så det bildet ble fjernet, og ja, hva skjedde med ham, det husker jeg ikke. Men det er det vi ser, altså når vi ser på vår egen samtid, så er det jo vår samtid som viderefører mye av det nasjonale sosialistiske. Og vår egen samtid er gjennomsyret av det. Og alle disse anklagene om intoleranse mot dissidenter og grupper, det er jo nettopp tidsånden i vår tid som er intolerant. Den gjør at folk ikke får altså den holder folk i lenker. Ok, da kan man si, hvem er det som har sagt følgende? Kunsten skal være et speil for sin tids lengsler og virkelighet. Hvem er det som har sagt det? Er det Jettelek? Ja.
det må være Marx eller Hegel. Hitler. Hitler, ok. Det var ikke langt unna. Nei. Så poenget at da har du igjen den der blindtesten, ikke sant? Du, hva du enig i? Jo, skal kunst reflektere sin tid og virkelighet? Ja, kjør på liksom, ok. Og så snakker vi om i våre, på våre universiteter, sier vi at sosialdarwinismens tid over, og den over for lenge siden. Hele vår samtid gjennomsyres jo nettopp av den tanken om at vi øverst på enhver rangstige, og det jo nettopp den samme type tenkningen som var nasjonalsosialismen. Og nasjonalsosialismen hadde dette sterke sosialistiske elementet. Så det er så mange samtidsløgner om vår egen tid, som også bidrar til noe av den enorme motstanden som også Nerdrum kan være veldig glad for at han har opplevd. For det en av de største tegnene på at hans navn kommer til å gå inn i historien som en av de aller største, det nettopp å være hatet i sin samtid av den type smålighetskultur, jantelovstyranni, likhetstyranni, som vi ser for eksempel dominere så fullstendig på i sterkere og sterkere totalitær grad i et land som Norge, også delvis i vår egen kulturpåvirkning med mediene som alle eier seg en bestemt gruppe, og det bare en ideologi som tåles og slik. Dette jo nettopp slik nasjonalsosialismen fremstod på den tiden, så det jo et stort paradoks i dag, akkurat denne enorme gruppetenkningen, der, som der reiser seg opp mot individualisten, som frekk nok i sin tid som kunstner og maler, til å mene noe litt annet enn det mengden dikterer at man skal. Ja, men da kan du si at nordmenn skal få ha det, at de har skapt en stor maler. Ja. Nei, men altså, det er jo interessant, fordi hver tid har jo en djevel. Ikke sant? Og Munch han mistet jo et stipend på grunn av Bjørnstjerne Bjørnson, fordi han hadde sagt til komiteen at men denne maleren jo gal. Så det var det verste man kunne være på 1800-tallet, ikke sant? Så har du tidligere kristne tider, da var det verste man kunne være, være demonisk, ikke sant? Og det verste man kan være i dag er nazist, ikke sant? Fordi det det moderne menneskets historiske oppfatning, er at vår tid starter efter 2. verdenskrig. Og Hitler var liksom den onde, og det nazist det verste du kan bli kalt. Ja, det er jo ikke noe logikk, ikke sant? Det ikke noe sånt, la oss se på handlingene hans, dette må ikke gjenta seg. Fordi hvis du ser på hans lite forståelse for lands selvstendighet, så kan du trekke paralleller til EU eller mye annet. Så det ikke snakk om å se på handlingene hans, men det bare et symbol på ondskap. Ja, man kan jo si at det at man hva skal man si det? Det at man blir demonisert er jo egentlig et svanestempel, ikke sant? På samme måte som det at du hvis du ikke blir forfulgt av skattevesenet, så er du garantert en jævla svindler. Ikke sant? Det sånn, du må bare tenke omvendt her, liksom. Og så det jo veldig spennende. Jeg tenker vi går videre. Nå har vi snakket litt om program 3. Vi kommer altså opp til program 4 og 5, og der får vi altså disse inngangene i både Caravaggio som dere går igjennom. Dere snakker om Rembrandt, og dere reiser rundt i europeiske byer, og samtaler også, det også en digresjon for øvrig, men dere samtaler i hvert program med gamle Nerdrum-elever som analyserer de ulike epokene. Kan vi snakke litt om Caravaggio for eksempel, og hans påvirkning på Nerdrum? Altså det jo, for først i et lite overblikk så kan man vel si om Nerdrum at han begynner veldig sånn grovt, og så strammer han voldsomt opp på 80- og 90-tallet, og så løser dette seg opp igjen. For han skjønte at han måtte gå igjennom en skolegang, slik at ikke ting bare blir helt sånn tåket og falt fra hverandre, ikke sant? Og det jo der Caravaggio så til de grader kommer inn, og det var en overraskelse for meg i den serien her, at også koblet opp med Hertevig og hans stramme formoppfatning. Men forholdet til Caravaggio, så det som skjer med Caravaggio, det er konturlinjen, for å snakke helt teknisk, konturlinjen, stramheten, at formen er solid, at den er avklart, og dette at han bringer figurene helt sånn frem i bildet, slik at de kommer nesten ut av bildet, ikke sant? Og
det tredje da forbundet med dette jo den ekstreme intensiteten dette skaper, ikke sant? Og det der vi kaller episoden da 85% sort. Fordi, og det noe som jeg sa til noen elever jeg hadde med der, at, når vi var på Caravaggio, at dette bekrefter det, denne regelen at det må være minst 85% sort i et bilde for at det skal være et godt bilde. Da. Og det klart, det har mye i seg, fordi det det gjør er at det skaper, når du senker mørkhetsgraden i et bilde, så trenger du ikke gå så høyt opp før det skal bli lys. Ikke sant? Så det er et mye større spillerom på hva som lyser, og dermed hva som slår til. Ikke sant? Og der har du, skal vi si, Caravaggios påvirkning i et nøtteskall av de tre elementene der. Men også det jordbunnen. Ja, ja, ja. Med, altså dette her med å legge til side alle sånne finesser, og bare, nå skal jeg bare male det så levende som mulig, med bare en effekt, nemlig et lys, ikke sant? Helt riktig. Det et veldig viktig element som Øde nevner der. Det at når nærdom holder på, så for å sette det i en kontrast, mange 4-3 malere når de skal lage et innhold, et symbolsk innhold, så setter de opp en figur som sitter der, og så setter de inn en skorpion eller et eller annet, og så kaller de det evighetens muse. Altså, ja. Er det en dame som sitter og kjeder seg, egentlig? Men det nærdom gjør, som Øde helt riktig påpeker, det et helt fundamentalt moment, det at alle de tingene som skal være med skal understøtte historien. Ja. Det målestokken, ingenting annet. Og en del av det jo også, som jeg glemte å nevne, jo selvfølgelig det komposisjonelle. Caravaggio jo liksom selve komposisjonsmesteren i malerihistorien. Og dette at han har den stramheten, men samtidig en sånn letthet i rytmen, hvor ting bare flyr helt naturlig sammen, men det holder seg av et rigid, klart system, slik at den rytmen ikke bare blir rotet, ikke sant? Og det var så spennende å se også når dere står foran Petersgaards festelse der, hvordan dere fikk inngang der i serien, og den analysen er helt fenomenalt, altså. Ja. Og det mange ikke er klar over, at når folk ser på Caravaggio, så tenker jo, som vi har snakket om, ja, sånn malte de på den tiden, liksom. Men det de ikke skjønner, det jo at Caravaggio var i sin egen samtid en revolusjonær. Fordi siden Michelangelo så hadde jo malerkunsten hadde jo falt forferdelig, fordi de hadde jo bare lent seg på kristendommen. Kristendommen har mange fantastiske myter å tilby, men som alt, man må ikke lene seg på den. Så man hadde jo fått det som kalles såkalt manerisme, da. Man hadde lent seg på det at bare man putter inn en engel, så er det godt nok, liksom. Og han kommer jo der og sier at nei, det må være sterkt nok, og det må være jordbunnen nok for at det skal gripe, ikke sant? Og der vil jeg skytte inn en ting der som virkelig utrolig interessant. Og forlengelse av det Øde nevner her. Og det at når vi har sett på historien, det som alltid skiller seg ut, selv i de epokene hvor man tenker at ja, nå var alle venner og malte på samme måte, så har det alltid vært et problem. Og det kan du helt sikkert kjenne igjen innenfor altså akademiske disipliner også. Det alltid et problem når ett menneske kommer, og så ser han, hvordan ser virkeligheten ut? Jo, det jo sånn det. Og så tar han den konsekvensen av det, som Øden nevner, altså, at Caravaggio gjør det. Han blir kritisert for å bruke modell. Ja. Har du hørt den før? så tror man liksom at ja, nei, modernismen er helt annet. Men dette her er egentlig bare sånne amorfe arketyper som bobler litt på litt, en tid bobler det litt mer, annen tid bobler det litt mer, ikke sant? Ikke minst blåfarven. Blåfarven, ja, så til de grader, ikke sant? Altså eller hva tenkte du på? Nei, jeg tenkte på Caravaggio sitt utsagn om at blåfarven er giften blant farver. Ja, ja, ja. Og der har du jo hele manneristisk perioden hvor det er nesten et imperativ å bruke blått i religiøse motiver. Ja. Altså, og helt sånn. Øde har jo sagt, han sier veldig mange kloke ting i serien, blant annet dette med, det er en litt senere episode, dette med Tizian som går fra den stramme stilen til den løse stilen, og forlater rent, det er vel blått du nevner den der, er det ikke det? Ja, han forlater til den blå farge. Og så sier Øde at ja, det er også en symbolverdi, man bruker det, for det er en dyr farge. Ikke sant? Så det som skjer når vi snakker om disse tingene, er at vi åpner opp en helt annen forståelse for hva det er å male, for mange tror at ja, man skal male som foto, som er en selvmotsigende uttrykk for det første, eller at jeg snakker om å være gammeldags. Det nærmere man har gjort er jo å sprenge fullstendig alle tidsbegrensninger, ikke sant? Og det er det som er så rart, at når man begynner å forstå de tingene der,
og se hva slags fengsel man setter seg selv i når man må være i sin tid, som er en ren sånn, det høres jo selvoppofrende ut, men det er klart det er jo en økonomisk gevinst i det. Når man da ser på nærheten, altså en ting som har slått meg som noe av det mest utrolige, og jeg vil si verdenshistorisk utrolig, så har du altså kulturer som den greske, som begynner å knirke litt sånn på 700-600-tallet før Kristus, og så på Alexanders side i hvert fall, så har det virkelig slått ut i full blomst, ikke sant? Eller du har renessansen fra, ja, skal vi si, 1200-tallet da, opp til i hvert fall 1600-tallet, så har du en utvikling som kultur går gjennom fra dette arkaiske stive til det fullstendig frie, og hvor menneskene beveger seg helt, helt fritt, ikke sant? Det er utvikling, en utvikling som kulturer bruker 500 år på, som nerdrum har gjennomgått på 50 år. Og jeg tror ikke folk fatter hvor verdenshistorisk eksepsjonelt det er, og det i en tid som utifra et marxistisk perspektiv overhovedet ikke skulle skjedd. Og det er jo noe av dette som gjør at gjør nerdrum også så genial, og gir han en helt unik plass i historien når alle disse modernistenes verker er for lengst glemt. Mm. Slik at det bruddet der, og det er klart at noe av hans, kan du si, forbrytelse er jo også at han brøt, eller bryter med dagens paradigme. Thomas Kuhn skrev jo mye om dette 60-tallet og utover, hvordan disiplinene, altså de akademiske disiplinene, har et bestemt historiesyn, et bestemt virkelighetsoppfatning som han da betegnet som paradigme. Han skjærer igjennom det paradigme og evner å forstå historien mens han lever i historien. Ja. Det er noe av det største, føler jeg. Og altså, det illustreres også gjennom disse selvportrettene man ser når vi kommer inn på Rembrandt, da, ikke sant? Altså disse både selvfølgelig fargekomposisjonene, lyset fra Caravaggio selvsagt, men også disse jordfarvene. Og når du ser på portrettene til Rembrandt og ser disse selvportrettene til Nerdrum også, altså i hvilken grad er Rembrandt en sterk påvirkning på Nerdrum? Ja, på mange måter. Du har det rent tekniske aspektet, og det er jo igjen tilbake til dette med at det å male klassisk figurativt ikke bare handler om å kopiere farven og formen, men at man gjenskaper strukturen, gjenskaper stoff, slik at det blir enda mer levende. Du skaper naturen en gang til, ikke sant? Som Rembrandt er helt mestlig på med disse tykke strøkene og tynne strøk, lasur og disse forskjellige teknikkene. Men det som vel Øde har kommet med der, eller som vi har snakket om rundt med Rembrandt, er jo at der kommer dette blikket, der kommer intimiteten inn. Det er den komponenten som Rembrandt i størst grad bidrar med av de... Ja. Selvportretter er jo et litt betent område, fordi... Fordi man i historien har hatt et litt underlig forhold til jeg-begrepet rundt det å lage seg selv. Jeg-begrepet kom veldig sterkt frem gjennom tyske idealismen og romantikken, og har endt med at folk veldig ofte refererer til «jeg føler ikke at det er riktig», «jeg føler ikke at det er sånn». Ja. Og det som Nerdrum alltid har vært opptatt av, som han i hvert fall i senere år, i hvert fall når jeg begynte å kalle det private rom, ikke sant? Det privat sfæren, det kommer sterkt inn med Rembrandt, eller Rembrandt bidrar sterkt der da. Ja, episode 4, og det er, jeg skal ikke avsløre for seerne for mye om slutten, men det er jo litt av den store peripetien i siste episode, nemlig ansiktet. Mm. Det er liksom det man kommer tilbake til, i enhver sivilisasjon, man kommer tilbake til ansiktet, ikke sant? Ja. Og det har Odd vært veldig opptatt av. Han snakker veldig ofte om ansiktet i andre former også. Han har snakket om det i musikk, at i hvert musikkstykke så dukker ansiktet opp på et visst tidspunkt. Du har det i Alto Rapsodien av Brahms, hvis du har hørt den. Det er en veldig fin innspilling fra Oslo fra 1949 med Tuxen, blant annet, hvor det efter 2-3 minutter så hører du liksom at ansiktet viser seg. Ikke sant? Du kan si at du har et språk, og du har et verk til å fortelle språket,
Så sånn sett er det bare teknisk, men så er det ett aspekt til, og det er hvorfor liker du akkurat dette bildet? Og der har du den spesielle kontakten med dette ansiktet i det bildet. Ja. Og dette bringer oss jo også til klassisismen, og først og fremst tenker på selve renessansen. Der var jo nettopp dette glittrende at man gjenoppdaget antikken, og man gjenoppdaget dette store, og vi hyller jo renessansen, som da selvfølgelig var forløperen for det vi kaller opplysningstiden, ikke sant? Og så mener vi selv, vi er ikke sant, selvfølgelig en konsekvens av det, men det var jo nettopp gjenoppdagelsen av den storheten som var under grekerne, og dere snakker jo i den siste episoden mye om det. Jeg vil gjerne sitere Vasari. Han skriver om Donatello at en av skulpturene han lagde var så god at man var nesten antikk. Og her har du altså, i renessansen her har du en kultur med et konsensus om at det var en kultur før oss som var mye større. Som vi kan ikke nå, vi kan forsøke å nå den. Og det er verdt å forsøke, men vi kommer ikke til å nå den. Og der har vi antikk i Grekland, hellenismen. Som folk i dag tenker, ja, det var prehistorisk tid, det er sikkert interessant for historikere, men det er faktisk, hvis man går og virkelig studerer det, så vil man forstå at ikke bare imitasjonen, men også styresett og måte å leve på var helt... Jeg tror ikke vi har kommet oss forbi det noensinne. Nei, altså det er jo... det som slår meg når det gjelder innflytelsen fra grekerne, det er jo denne... som vi snakker om, det er jo det at det nærmere mye i stadig økende grad, det er at figurene nesten holder på å tippe over. Slik at du fullfører bevegelsen deres. Det vil si at de holder på å bevege seg. Og der er det også sånne rare koblinger, for eksempel mellom grekerne og Rembrandt. For Rembrandt er ikke sånn som man tenker typisk klassisk gresk, ikke sant? For det der de har masse klær på seg, og de sitter foran peisen, som jeg sier. Men du ser bilder av Rembrandt, hvor han har malt bevegelse. Fordi at hvis du ser på meg, og hvis jeg gjør sånn med hendene, så ser du det i sidesynet, ikke sant? Som sånne skygger. Og Rembrandt maler det. Han maler bena på en baby som sparker med bena. Så du får den skyggevirkningen, eller den uklare virkningen, ikke sant? Og det ser du også i tidlig Nærdrum. Og det er det samme prinsippet som egentlig er fundamentalt gresk, da, det at dette bildet er ikke et maleri lenger, men dette mennesket beveger seg. Derfor har de disse greske mytene om Pygmalion, for eksempel, og denne skulpturen som han lager, som er den ideale kvinne, og så blir hun levende. Og det handler jo om, og da tror man, altså folk i dag er jo helt, lever uten myter, så de tror at dette er bare sånn eventyr, ikke sant? Men det handler om er jo det at Pygmalion er en så dyktig skulptør, at det han laver begynner å bevege seg på egen hånd. Og det er interessant, altså, du har denne platonske ideen om at sansene står i veien, som er liksom blitt kunstens dogme, da, at vi skal unngå sansene. Mens konsensus i antikke Grekland var jo at det er nettopp sansene som er målet. Ikke sant? Apropos det du nevner med å forstå det, at når du ser på et menneske, så blir det i sidesynet ditt litt sånn uklart. Og det forstod Rembrandt. Og da er sansene målet. Som du har nevnt tidligere, det er noe helt annet enn å male en kopi for et fotografi. Det handler om å forstå at jo, sansen er målet, og det kan aldri bli sansfullt nok. Og det er jo noe av det man ser i Nærdrum. Det er jo så spennende å snakke om dette, for dette er jo de ulike påvirkningskreftene, også på Nærdrums kunst. Altså, men jeg skjønner også at bildene pusses ned med sandpapir, og du har mer og mer av disse glidende overgangene. Det er som man jo ser i hans arbeider. Ja. Rent teknisk så vil jo det si... Det er, poenget ved det, rent fagmessig, rent teknisk, er jo det at, for å begynne med det motsatte da, hvis jeg maler et portrett av deg, og tegner alt veldig nøyaktig opp, og genser og alt er veldig detaljert, så får du en masse linjer som egentlig gjør at du får forskjellige flater som stykkes av, altså som skilles av disse skarpe linjene. Slik at det å tåke til en linje gjør at disse tingene begynner å blø inn i hverandre, ikke sant? Da sitter det mennesket ikke som en sånn utklippsfigur på lerretet, men det smelter inn i rommet da. Og det nerden gjør som er
Det er sånn som ikke en kunsthistoriker ikke vil finne på å snakke om, ikke sant? Fordi dette er, nå må man være fagmenneske for å forstå det. Det er for eksempel hvis du ser på et bilde som heter The Golden Cape, som er en ny versjon av et gammelt bilde, og da kan du virkelig se utviklingen han har gått igjennom. Hvis du sammenligner de to, altså hvor The Red Cape er mer sånn stillestående, og The Golden Cape, så er de i full bevegelse. Og der kan du til og med se foten på den der gamle mannen, og så ser du refleksjonen. Den er... henger etter. Skikkelig at foten var der, og nå er den der. Ikke sant? Mm. Han maler bevegelse, han skaper livet også. Ja. Ja, det er fantastisk, og denne... Men, og det har også med sandpapir å gjøre, knytte det helt direkte tilbake til akkurat det poenget som du nevner der. Har man en linje, så kan man pusse den ned, slik at nettopp disse to flatene blør i hverandre, og så blir det levende, altså. Ja, det er der Odd skiller med salongmaleri på 1800-tallet, ikke sant? At det er ikke snakk om å opprettholde en form, en stilmessig form, en måte å gjøre det på. Mm. Snakk om å bruke alle midler, og sansen er målet, liksom. Ja. Det er fantastisk å høre både om Odd Nerdrums, hva som har påvirket hans malerier og malekunst og stilart opp gjennom hele hans liv, egentlig. Og vi vet jo hvorledes også offentligheten og det norske smålige samfunnet også har håndtert dette. Han har jo gått internasjonalt for så mange år siden og vært omfavnet i USA som stor kunstner, og det er jo allerede mange år siden nå. Vi vet både David Bowie og mange kjente personer har jo også hans bilder. Og vi vil oppmuntre absolutt alle til å følge med på denne dokumentarserien, som er en innføring både i kunsthistorie, innføring i Odd Nerdrums liv og virke, at man kan få satt seg inn i denne Norges største kunstner, som vi vet at i ettertiden kommer til å ha et stort navn i historien. Og jeg vil gjerne få takke dere for at dere var så vennlige å stille opp her på Nerdrum-rapporten. Nei, jeg mener... Det må vi kutte, Are. Nei, det er den får du ikke kutte.